klokka 20:37 fikk melding om at to døde jenter funnet I Baneheia I Kristiansand. Vi hadde en treff på DNA på en av dem. I den første forklaringen til en av den sikta, så han har trukket med seg også den andre sikta personen I saken. Vi starter med å lese opp domslutningen, og jeg vil da be alle om å reise seg. Det en sak hvor jeg ikke har vært I tvil om at det som ble dommen var riktig. Nei, det var en forferdelig sak. Det viktigste beviset mot Viggo Kristiansen, det Andersens forklaring. Avhøreren tilbyr Andersen en slags løsning. Kanskje var det slik at du var et offer I denne saken? Jeg overbevist om at Viggo Kristiansen skyldig. Han ikke det, så har vi jo tidens justismord. Jeg kommer aldri til å innrømme noe som jeg ikke har gjort. Man kan mislike Viggo Kristiansen som person, men han har krav på en fair trial. Det har han enda ikke fått I Norge. De var sammen før og etter voldtekt og drap. De hadde ikke alibi for drapstidspunktet. Det var en tilståelse som involverte begge to. Viggo Kristiansen knyttet til åstedet og handlingene gjennom det materialet som vi har sikret. Når Arne Pedersen sa det at det var der komplett DNA på Viggo. De kunne like godt ha tatt med seg Viggo ut I heia, så hengte han I første tre. Da var han ferdig. Min konklusjon ville ha vært at så svake funn ikke skal legges frem som bevis. Viggo Kristiansen sin mobilbruk utelukker jo at han kan ha vært på åstedet ved de fire anledningene han brukte mobilen sin.